beskjeden fra koronarammede kommuner er klar. Sykehjemsplasser, kulturhus og ungdomsklubber står i fare om ikke regjeringen bevilger mer penger. Får de mer penger? Ja, ja, om det strides de lærde. Vi får følge med her. Men først, samfunnet er i ferd med å komme tilbake i mer normalt gjenge etter 8 uker med de mest inngripende tiltakene i fredstid. Finansminister Jan Tore Sanner, velkommen. I dag skal du legge frem et revidert nasjonalbudsjett, og har du noe oversikt over hva koronaen har kostet så langt? Ja, koronakrisen, den har jo kostet mye for mange. Det er mange som nå betaler en veldig høy pris. Ikke minst de som har blitt syke av viruset, men også de som har mistet jobben, de som nå er permittert. De mange som har bygget opp en bedrift gjennom hele livet, kanskje generasjoner, som er redd for at den skal gå konkurs. Så det er mange som betaler en høy pris. Så er vi heldige i Norge, fordi vi har sterke statsfinanser som gjør at vi kan kompensere. Og det er noe av det regjering og storting nå har gjort i første fase av krisen. Det er å sørge for at de som mister jobben, de som blir permittert, at de får god kompensasjon, og at vi sikrer god likviditet til bedriftene. Så regningen er høy. Vi bruker mye penger, og vi skal også være klar over at når vi bruker mer penger nå, så betyr jo det mindre penger i årene som kommer. Men alternativet til å sette inn store ressurser nå, det ville vært enda flere konkurser, enda flere ledige og enda lengre vei tilbake. Så vi må nå bruke økonomiske ressurser for å sørge for at vi kan ta hverdagen trygt tilbake, og at vi kan få Norge godt gjennom krisen. Men du vet ikke hva alternativet ville vært. Det vi vet er at smitteverneksperter i Folkehelseinstituttet mener det ikke var nødvendig å stenge skoler og barnehager, i alle fall ikke så lenge som de ble. Og færre burde hatt hjemmekontor, mener de vel også. Og hva sier du da som finansminister? Var alle disse tiltakene verdt den regningen du nå sitter med? Ja, jeg mener at det var nødvendig. Og nå har vi jo fått kontroll på smitten. Og det er viktig å huske på at koronakrisen, det er en global pandemi. Og for regjeringen så var det viktig at vi var føre var. Vi måtte iverksette kraftfulle virkemidler. Vi har fått gode faglige råd. Men så er det et politisk ansvar å ta beslutningene. Og det har vi gjort også i god dialog med Stortinget. Nå åpner vi noe opp, og det tror jeg vi alle er veldig glad for, at barn og ungdom kan komme tilbake på skolen, at flere er tilbake i jobb. Men vi må forberede oss på at det blir en lang vei tilbake for norsk økonomi, for dette er det kraftigste tilbakeslaget for både norsk og internasjonal økonomi i fredstid. Og det vi nå jobber med, det er å legge planen for Norges vei ut av krisen. Ok, jeg legger merke til at du ikke kommer med noe tall her. Om et kvarter så skal vi få det tallet som er den endelige prisen på disse koronatiltakene, eller i hvert fall den endelige så langt som vi vet. Det vi har fått med oss så langt er at det er snakk om 200 milliarder kroner minst, pluss 100 milliarder i lånegarantier. Og ordfører Erik Sletten på Trysil, hvordan ser Trysil ut, din kommune, etter at koronaviruset har herjet med oss i 8 uker? Ja, altså kommunen ser nok ut som den har gjort bestandig, men det kommer jo fram de utfordringene vi har som kommune, altså med økte kostnader knyttet til krisen og sannsynligheten for reduserte inntekter, type skatteinntekter. Men kanskje det aller tydeligste i Norges største vinterdestinasjon, det er jo når krisen slår inn mot toppsesong, altså toppsesong vinter, 14 dager før påske, er bygd som da normalt befolkningen med besøkende og tilstrømningen øker befolkningen sin 10 ganger, og så kommer det ingen. Det er vel det mest synlige akkurat da vi foran påske og etter påske. Men nå så er det de økonomiske konsekvenser som vi bekymres for, og vi har store utfordringer, men vi har også store forventninger til regjering og storting framover.
Jeg forstår dere har en arbeidsledighet nå på 20%, og du sier du har store forventninger. På hvilken måte kan finansministeren hjelpe deg i dag? Nei, ja, for det første så synes jeg vi har hatt en regjering som har vært handlekraftig, og altså et storting, og jeg forventer det samme i dag. I dag tenker jeg at kommuner må få anvist kompensasjon for det jeg sa, altså de ekstra kostnadene og de tapte skatteinntektene opp imot budsjett. Det forventer jeg, og så forventer jeg et tiltak inn imot det private næringslivet, som gjør at folk kommer i arbeid, slik at det lønner seg å arbeide, og det lønner seg å ha folk i arbeid. Og for å få til det nå, så må nok den offentlige aktiviteten økes kraftig og stimuleres, og det tenker jeg er veldig naturlig, i og med at det offentlige henger jo etter på mange typer investeringer, det var altså vei eller eiendom eller boliger eller hva det er, så det er en del til det jeg forventer i dag. Forventningene er store, utfordringene er store. Dere gikk inn veldig kort til slutt, dere gikk inn i dette året med kutt på 50 millioner i kommunebudsjettet. Hva skjer hvis dere må kutte ytterligere nå? Hvor skal dere ta det? Det store kuttet vi nå jobber med, som du sa, altså 50 millioner, det betyr jo at vi har ingen buffer, vi har ingen slakk å hente enda mer innsparinger. Det finnes ikke. Det betyr at vi er avhengig av nasjonale tiltak inn mot kommuner. Helt avhengig. Vi får høre hva finansminister Jan Tore Sanner sier. Kan du nå garantere at norske kommuner skal få kompensert de tapene de får som følge av korona? Ja, kommunene skal få kompensert for de ekstrautgiftene de har. Og det er helt riktig som ordføreren sier, at skatteinntektene går ned. Det gjør at kommunene får mindre penger, og de har også hatt ekstra utgifter. Så kommunene vil få kompensert. Og så tar Trysil-ordføreren opp en problemstilling som er viktig, og det er at du har mange kommuner som er avhengig av mye sesongbasert aktivitet. For eksempel skianlegg, som de har mange hytteturister. Og der har ordføreren i Trysil sammen med politikere i andre kommuner vært flinke til å sette det på dagsorden. Derfor jobber vi også med spesielle ordninger for de kommunene. Og så tar han opp en siste problemstilling, og det er tiltak for å få mer aktivitet. Det kommer i den pakken vi skal legge frem i månedsskiftet mai-juni. Da vil vi komme med nye tiltak som skal bidra til å trygge arbeidsplasser og få mer aktivitet i hele landet. Og da vender jeg meg til deg, Hadia Tajik, nestleder og finanspolitisk talskvinne i Arbeiderpartiet. Er du beroliget når du hører hva regjeringen nå kommer med i revidert nasjonalbudsjett, og ikke minst i kommuneøkonomiproposisjonen, som gjelder kommunenes inntekter for neste år? Nå har vi jo ikke fått informasjon om hva som kom i revidert nasjonalbudsjett. Altså det som har gått på nyheten i dag, tilsier vel at det ikke ligger ekstra penger til kommunene, og at det kanskje ligger noen milliarder i kommuneproposisjonen som da altså gjelder for neste år. Hvis dette stemmer, så er det veldig alvorlig. Kommunene har tatt en viktig rolle i både det å forebygge smitte og sikre innbyggerne sine, og de har hatt ganske store utgifter knyttet til det. Altså kommunenes sentralforbund anslår at det kan være utgifter altså, og tapte inntekter som tilsvarer nesten 20 milliarder kroner, så jeg tror at forventningene der ute om å trygge kommunene sin økonomi, og de er jo ja, de er nært folk, altså de tilbyr folk velferd i hverdagen, og det er viktig at vi i denne krisesituasjonen stiller opp for folk og stiller opp for kommunene, for hvis krisen bare blir forsterket for enkeltmenneskene, for familiene og innbyggerne rundt om i kommunene våre, så vil også, det bli vanskelig ikke bare for enkeltmenneskene, men også for samfunnet som helhet. Så vår evne til å håndtere denne krisen sammen handler også om at kommunene klarer å tilby den velferden som folk trenger. Så her har vi forventninger til regjeringen. Hvordan kan regnestykkene bli så forskjellige mellom det kommuneorganisasjonen KS forventer og det regjeringen sier at de trenger? Det viser nok først og fremst at anslagene er veldig, veldig usikre. Vi har gått igjennom anslagene til KS, og vi ser også hva som er forskjellene. Regjeringen legger i dag frem en oversikt over de økte utgiftene kommunene har hatt, reduserte skatteinntekter. Og så er det en faktor her som faktisk betyr ganske mye, og det er at kommunene er kompensert for en lønnsøkning på over 3%. Nå ser vi at
at den blir mye lavere. Det betyr at kommunenes kjøpekraft den styrkes med over 9 milliarder kroner. Men så er det som jeg sier at... Og det sier vel KS, men, sånn som 4 eller 5 milliarder? Ja, jo, men dette er de offisielle tallene fra Finansdepartementet, og det er de vi må forholde oss til. Og så har vi god dialog med KS. Og så er det slik tallene ser ut nå, så vet vi at dette også kan endre seg fremover. Så derfor er ikke mitt budskap at nå har kommunene fått det de skal. Vi må følge med på utviklingen i kommunene, for kommunene skal kompenseres. Det mener Stortinget, det mener regjeringen. Og derfor så setter vi også nå ned et eget utvalg hvor kommunene er representert, slik at vi kan være trygge på at vi har en felles forståelse av hvordan dette bildet ser ut. Så det er ikke noe uenighet om kommunene skal kompenseres. Det er både regjering og storting enige om. Okay. Jeg er bekymret over dette svaret. Jeg er litt redd for at svarteperspillet for hvem det er som skal ta regninger nå faktisk har begynt. En del av kommunene melder jo at de opplever at man dekker bare deler av regninger, som når barnehagene var 100% stengt, så sier man at man kompenserer for det. Men når barnehagene får beskjed om at de gradvis skal åpne, altså at de må gjøre tilpassninger som også kan være økonomisk krevende for dem, så får de ikke en kompensasjon for den tiden der. Og vi vet jo at kommunene i tillegg hadde en ekstremt presset situasjon allerede før koronapandemien. Altså da høstens budsjett ble lagt frem i fjor høst, så var anslaget at over 80% av kommunene kom til å ha mindre å rutte med i 2020 enn det de hadde året før. Og man så til og med situasjoner som for eksempel Osterøy kommune, der man på tvers av alle partiene skrev et opprop mot opplegget til regjeringen og sa at nå er man veldig nær å ikke klare å levere på lovpålagte tjenester. Og når man på toppen av det hele da får koronapandemien, med alle de merutgiftene det innebærer, og de tapte inntektene, så er det klart at staten må på banen og må kompensere for det. Men Tajik, du har også sett altså, regnestykket til kommunaldepartementet da, som NRK har fått sett nå. De har regnet ut at kommunene faktisk kommer i pluss med tanke på alle de pengene de har fått så langt i år. At det er ikke riktig at de har så store utgifter som det de påstår at de kommer til å få. Altså hvis Finansdepartementet og regjeringen velger å tolke merutgiftene så smalt som de overhodet klarer, sånn som vi får klare indikasjoner på fra en del av kommunene våre, der de forteller at den gradvise tilpassingen som de er nødt til å gjøre, av hensyn til de smittefaglige rådene de får, og som også regjeringen gjør de klare tilbakemeldinger om, hvis de ikke får kompensert for det, så er det klart at det blir en økonomisk belastning også for kommunene. Og jeg mener at vi er nødt til å ta på alvor at det er en felles oppgave for oss nå, altså som samfunn, å sikre både arbeid til alle, og ikke minst sikre trygghet for helse og velferd. Og kommunene har en viktig rolle i det. Både fordi de er helt sentrale velferdstilbydere, men også fordi de gjennom de økonomiske rammene de har, kan bidra til å øke etterspørselen etter varer, etter tjenester, og på den måten skape aktivitet, for eksempel i bygg- og anleggssektoren, og på den måten også bidra til at flere kommer i arbeid. Og jeg skulle ønske at regjeringen tok det på alvor. Nå er det jo opposisjonen og Arbeiderpartiet. Det er opposisjonen og Arbeiderpartiet, bare for å få sagt det, som har drevet gjennom det straks vedtaket om en umiddelbar bevilgning til kommunene, som Stortinget da vedtok på over 6 milliarder kroner. Jeg tror for ordens skyld så tror jeg må si det at det er flere partier som gjerne vil dele æren med deg akkurat der. Men Sanner, hvordan kan du forsikre oss om at de pengene som nå overføres til kommunene blir treffsikre, at de er de kommunene som har hatt størst problemer som faktisk får den største hjelpen? Det vil alltid være en risiko for at noen kommuner har hatt større utgifter enn andre kommuner. Derfor så har vi også tidligere blitt enige om å legge inn ekstra penger i det vi kaller for skjønnsmidler, som gjør at fylkesmannen kan tildele midler til de kommunene som har hatt de største utgiftene. Ellers er det helt riktig, som Hadia Tajik sier, at Stortinget har spilt en veldig viktig rolle i den krisen vi har stått i, kommet med nye forslag, forsterket regjeringens forslag, og det er noe av styrken også i den situasjonen vi er, nemlig at vi har stått sammen om mange, mange tiltak. Og slik bildet ser ut nå, så får kommunene kompensert utover det de har hatt i utgifter, men vi følger dette nøye, og vi skal samarbeide også med KS for å sikre at kommunene blir kompensert. Takk Jan Tore Sanner, takk Hadia Tajik.